Ja, og Jesu navn så fortsetter vi. Det er ganske anker som spyr, jeg gjør innslø som øyda týddi King James AV1611 til Føroyskt. Og så gjør vi, så sitter ikke her og argumenterer, bare viser døme, døme. Ja, men det er det som Guds ord det er Guds ord sjálft som grunden. Det er retthøyden i King James-bibelen i mån til perversjoner som øynasta grunden. Hvis du ikke heldig til å være nekra grunn i høver, og ikke gilde i høver, så har du ikke vi Guds ord å gjøre. Du elsker det slett ikke, du kjenner det slett ikke, du vil det slett ikke, du møter det slett ikke. Nei, jeg stod ikke på min egen klokskap, sitter ikke her og argumenterer, eller øyse mot egna hoa rensel. Nei, jeg viser feil at han har feil, og mon at han har mon. Og King James-bibelen alltid bedre, men alltid rettare. Hun setter alltid Jesus hagre, hun ærer Jesus, og kallar Satan vil ljótum navnum, og prøysa Jesus i oppom skudgjene, alltid. Og det rett. Det det som Guds ord gjør. Lukas 6:20. When the men were come unto him, they said, John Baptist hath said unto us, John Baptist hath sent us unto thee, saying, Art thou he that should come, or look we for another? Det eneste ordet jeg vil legge merke til, eller vil du skal legge merke til i hessen versen, det he, og ikke the one, men he, art thou he that should come. He. Tog jeg god har sagt vi Moses sier vi falskje, og i Mosebøkene at Herren god tøyn skal røysa opp og en profet til lykan. Og Moses var jo en mæver. Så god har lovat at han skulle røysa dem opp og en større profet, og til Jesus. Til han som kommer skulle. Ikke tann. Tann kvørste kinn. Tann kan være bæg i kinnene. Nå leser vi Jakob Dahls bibel. Framkomner til hans sødde mennene. Johannes Døyparen har sendt okkur til tøyn og leter skia. Tu tann og i koma skal etla øya vid at vanta en annan. Viktor. Tjei 20. Tu tann og i kjemur. Og jeg les en bok som heter New Age Bible Versions etter Gail Ripplinger. Her som hun avdukar nudjo bibelene i mån til King James bibelene, og viser King James bibelene å være røyn, skuir og rødt og røyn, atlan veien tjøknen, her som hesar her nudjo. Egentlig det antikrists bibler, og New Age bibler, og det tås om The One, og i New Age tåsa de om ein som koma skal, og de kallar han The One, og de skriva One vi staurum. Og hinduar og man hever det her estre fra, de tås om The One. Og det antikrist. Og det kinlest. Altså, hver the one? Ja, men det kan være en for til, en annen for en annen, og bla bla bla. Det trygg vi ikke av Jesus, det jo nok av Jesus, og det bor etter antikristen. Og det har man finnet inn i det nødje bibelen her, som kom 1841. Og prøv å tøy, the one, was he the one? Var han tann? Tann the one. Tann. Til øysene kinlest. Tann konan, tann mæveren. The one. De boi etter the one.
Og nu sier jeg at han for å komme kjøtt, men han som til for å få til antikrist. Vi som frelst, vi bor etter Jesu komme. Vi gleder oss til hans komme. Og vi vet ikke, nei, det ikke sånn at vi ikke vet hvor han Og vi trillvåkner ikke frem etter, og vi som kjenner Jesus fattler ikke fyr i øynene falskum. Vi vet hvor merker Jesus hever, og hvordan han altså, vi tar vi suttjan, vi kommer kjenne han. Og vi kommer ikke fattla for antikristen. Det vi vet at Jesus kommer ur himmelen, og han naglamerker. Og han skoiner. Han god, du kan ikke standa framme for honom utan to feller nere knä og tilbyr han. Ja. Så tar jeg tøtte Føroyskt King James. Så stod jeg for sin spurningen her. Ja, det var ikke spurninger, men jeg vet at vi tås ikke, vi sier ikke han. Vi kunne, men vanlig sier vi tann, og i Føroyskt vanlig talemål. Men allikevel har vi skrivet det, så som vet rettast. Og til det her. Ta mennene var kommet til hans søtte tøyr. Johannes døypare hever sendt okkon til tøyn, siande. Erst to han, og i koma skal, etla vanta vid etter en nøron. Art thou he, Jesus han. Antikrist, tan. Hvor ver antikrist? Ver han en mevor? Ja, han ver djevelen, og en mansligamme. Kanska ver han en alien, som man sier. For tror vantar snakk, du vet, vantar at liv skal komme utan rundene. Og hever nekka folk nekka du se rymdar for og aliens, så det ytler antar. Og det tykker jeg kan godt bliva vittløyingen. Den ståra vittløyingen. Jeg sier bare så, jeg vet ikke. Men Jesus Kristus og Antikrist, det ikke øyne den samme. Tar vante øyne the one. Tann øyne, tann. Det vante jeg ikke. Jeg bor ikke etter honom. Jeg bor etter Jesus. Han. Erst du han nu komma skal. Halleluja. Amen.